Magnus Meling, gratulerer med nok en seier I serien på hjemmebane. Hvordan kjennes det? Takk for det. Akkurat nå kjennes det deilig. I første gang så var det mer frustrerende enn deilig, så derfor synes det veldig gøy at vi klarte å snu dette. Hvis du skulle forklare litt hvordan kampen var, hva som gjør at dere dårlig I første omgang, men snur I andre omgang, hvordan ville du gjort det? Første gang så vi ikke helt oss selv, ting flyter ikke helt offensivt, og så synes jeg ikke at vi ikke nærheten av forflytning. Vi står og ser på, og så vi på etterskudd hele tiden. Og det ikke sånn vi ønsker å opptre. Så det fikk de tydelige beskjed om I pausen. Så I andre omgang så vi bedre på det. Flytte bein og raskere alltid I forkant, og da sitter det andre også. Så det nok den største forskjellen. Vi har jo hørt litt fra herrelaget når det I garderoben, så det mange som tar ord, og det litt temperatur, men ingen kjefting. Hvordan det på damelagskampene? Mye engasjement, det det. Og så synes jeg de flinke til å holde hodet kaldt og være konstruktive, I hvert fall det som kommer ut. Fordi når det sånne dager som det, så det fort gjort å bli frustrert, oppgitt, og jeg meget fornøyd med hvordan vi klarer å holde fokus på de tingene som vi skal gjøre. Så snakket jeg litt med kaptein Nora Heggheim, og hun på spørsmål om en hun kunne trekke frem som har tatt litt større plass og vært litt tatt steg denne sesongen, så sier hun Kajsa Pettersen, også kjent som Kasha. Hvordan vil du beskrive hun, og du enig I Noras vurdering? Kasha, ja, hun har fått nytt navn, ja. Ja, det jeg enig. Kajsa, hun en spiller som offrer livet sitt for fotballen. Hun har fantastisk lidenskap, litt sånn uorthodox. Og hun synes at grunnen til å ha tatt veldig mye steg de siste månedene at hun har vært litt mer tålmodig og har fokus på de tingene som hun skal utvikle. Altså, hvordan kan hun utvikle styrkene sine og ting hun kan bli enda råere på. Så selv om hun ikke har startet så mange kamper, så hun en av de som har hatt mest utvikling. Det handler om den innsatsen hun har lagt ned og tar fokus på de riktige tingene. Du har tidligere snakket om denne konkurransen, og nå har jo Kajsa startet de to siste seriekampene vel. Det sånn at noen eier plassene, at det liksom, når de kommer inn så har de, eller hvordan det? Nei, vi setter opp elverne I forhold til hvordan vi tror kampbildet blir. Og så det sånn at hvis man har en kamp som man ikke helt fornøyd med, så får man ikke en straff ved å sitte på benken neste kamp. Så samtidig som vi opptatt av å få gode prestasjoner, så vi også opptatt av å utvikle enkeltspillerne, for det sånn laget blir bedre. Så da må vi gi enkeltspillerne tid. Så man blir ikke byttet ut eller satt på benken fordi man bommer på en passning. Og så litt om tabellen, fordi dere ligger på topp nå med en kamp mindre spilt enn Molde. Det jo spådd at det blir dere og Molde som kjemper om toppen. Kanskje hvordan ser du på den kampen mellom lagene? Gøy når det såpass jevnt. Det betyr at vi må sørge for å ha gode treninger hver dag. At vi må være godt forberedt til trening og kamp. For det blir nok avgjort på små detaljer hverdagen. Samtidig er det også en del andre lag som bra. Sånn som Tillam og spilte mot. Vant andre divisjon I fjor, synes jeg meget bra. Så har du lag som Frigg som det her da, som stykker opp motstanderen. Gjør det vanskelig for oss å ha en del gode enkeltspillere. Så det det som så kjekt med den divisjonen. At det jevnt stort sett de fleste kampene. Så det kommer til å bli et rotteres helt inn, og det synes vi veldig gøy. Så snakket jeg litt med Frigg-trener Ruben Bergseth, og han sier jo det at Ork skulle gjerne hatt 6 treninger I uka, og liksom litt misunnelig på hvordan Viking har det. Hvor stor fordel det? Det synes selvfølgelig en kjempefordel å kunne trene mer og ha litt mer profesjonelle forhold enn andre klubber. Så I lengden så vil jo det gjøre en stor forskjell. Det ikke alltid man ser forskjellen I enkeltkamper, litt sånn som man så nå, men I det lange løpet så har det selvfølgelig mye å si. Nei, det blir spennende å følge. Nå, hvordan skal du nyte seieren? Da det vel hjemme I familien og nyte resten av lørdagen I sol, så det gleder jeg meg til. Det høres bra ut. Så ses vi kanskje på stadion I morgen, så får du nyte helga. Takk og ligge så.